Det er jævlig mørkt på dette inn på bygget her som jeg bor der hele. Mørketiden langt. Er ikke noe stor. Så gitaren jeg har batteri, altså det flaut. Men det funker nå da, det sånn LR bag står det på, det noe sikkert. Sikkert bra. Veldig populært. Thank you.